Riktig god morgen, alle venner. Ja, i dag så skal det ikke være noe politikk her i kaffebloggen i det hele tatt. Jeg har knappast hørt på radio. Knappast lest en nettavis. Vet ingenting om hva som har skjedd, bortsett fra én ting. At tenksagen skal tas opp igjen, det er jo veldig bra. Jeg kan bare anbefale å høre den podcasten til VG. Den setter uløst. Den var veldig bra. Får vel ikke inntrykk av at Arvid Sjødin er en sånn voldsomt god advokat når du hører den podcasten da. Man sier han gjorde en særdeles slett jobb i den saken. Men å si at han fetteren sitter i fengsel på grunn av Sjødin, det blir å dra det vel langt. Men han gjorde en skikkelig drittjobb, altså. Jeg håper at det går bedre denne gangen at de finner den skyldige. Det vi skal gjøre nå, vi skal bare se noen videoopptak fra en tur vi var på i går. Var oppe i et sted litt lengre nord. Et sted som heter Alcantara. De har en gammel, berømte romerske bro, som vi ikke har sett før. Han har bodd her over 10 år nå, men om jeg går til å ta turen opp til Alcantara, det har vi aldri klart. Vi har snakket mye om det, for han er berømt i den broen, men han har aldri kommet der til. I går så gjorde vi det. Her er bildene av det. Så kommer det bilder fra en utsiktsplass etterpå, for jeg har foreløpig ikke kommentert denne videoen. Helt på slutten så ser dere bilder av terror tatt ifra der som den demningen dere ser i bildet er. Så kommer det litt etter det også.
Ja, så dere gjerne ser, så er det plass til en del vatten til i elven Tacho før den renner over. Ganske mye mer av vatten. Men jeg har ikke hørt noe snakk om at de anser det for å være for låge vannstander. Ikke snakk om noe vannkrise eller vannrasjonering eller noe sånt. Men ikke så mange år siden vi opplevde at hele Tacho-elven holdt på å renne over. Hvor turstiene langs elven, som gikk langt opp i siden, var stengt på grunn av at de var oversvømte. Og nå er altså vannstanden nede på et sånn relativt lågt nivå, men som sagt, jeg har ikke hørt at noen har sagt at det er kritisk. Det har regnet lite de to siste vintrene, så det er vel derfor det er så lite vatten nå. Men vi kan jo håpe at det kommer en liten skvett. Nei, vi kan ikke håpe på regn. Det blir helt feil å håpe på regn, men kanskje det. Det vil vi ikke. Så nei, det får bare, vi får heller håpe på tilsig fra Castilla León og Castilla La Mancha. For jeg er fra Vestlandets hovedstad, jeg hater regn. På hjemveien så kjørte vi innom en by som heter Albuquerque. Snakk om å lage et vanskelig navn på en by. Ja, det ble jo ganske kort, men vi var litt sledne alle sammen, så vi gikk ikke lenger enn dette. Jeg kan bare anbefale den borgen der fra andre siden. Men det kan dere se på YouTube, for jeg har jo filmet den fra andre siden tidligere. Da vil jeg bare ønske alle sammen en riktig, riktig god onsdag. Gustav, han har fri i dag, så dere sikkert forstår. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres da. Hvis vi ikke får konsesjonen vår ganske fort nå, så er det jo ikke noe annet å gjøre enn å begynne med piratvirksomhet igjen. Et godt sted ligger høyt og har utsikt til mange potensielle seere. Hvis vi står over for et mobil sender, da har vi jo et lite problem da. Og da kan det bli aktuelt, vil jeg tippe på, i ekstreme tilfeller, og tilkalle forsterkninger. Det var jo sånn vi jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Lik så viktig som plasseringen høyde, er det vel egentlig også. Ja, det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det ideelle sendestedet har mange flyktveier og ligger høyt og høyt.
jeg tenkte vi skulle kjøre nå, det har ikke det, så det var sikkert redusert. Ja, altså, jeg går jo i fengsel for mine meninger om nødvendig, da. Jeg gjør det. Jeg er villig til å benytte meg av piratsendinger som jeg gjorde for 18 år siden. Politiet Stavanger pågrep i går kveld 4 mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene som pågikk i hele går forstyrret blant annet instrumentene på Solarøftalen. Det er grunnlovens paragraf 100 som helt tydelig slår fast at det skal være ytringsfrihet i Norge. Og det er ikke mulig for meg å få ytre meg noen plass. Rett nok så får jeg lov til å si dette inn i dette kameraet her. Men det er også første gang jeg får lov til å snakke til et kamera på over 2 år faktisk. Det er jo selvfølgelig umulig for hver mann å ha sin egen TV-kanal, for at du skal jo fylle den sendetiden med programmer da. Og derfor oppretter vi ETV. Alle som kom til ETV med programmer, de fikk disse programmene sendte. Omtrent etter modell fra amerikansk Access-TV. God ettermiddag, her er lørdagen 900 beltevognen. Er vi? Vi pleier å si det sånn. Velkommen til en velfortjent hvil, ETV. Da er det veldig greit for folk som gjerne bare lager et program i uken, eller kanskje de har laget et program i året, å kunne gå en plass og få sendt det programmet, uten skyld å måtte søke konsesjon. Evangeliesenter tror jeg sevner i TV veldig mye. De har gitt skriftlig uttalelse for at man faktisk har reddet en del liv gjennom våre sendinger. Det er jo disse programmer vi har sendt da, men uten ETV så hadde de aldri blitt sendt. Og folk som da har tenkt å begå selvmord, har da ved 2 anledninger, sier de, ombestemt seg etter å ha sett programmene på ETV. En tilflukt for den utslåtte Evangeliesenteret. Vi har mottatt en veldig respons på det. Folk som har sitt program fra Evangeliesenter TV, og folk som er i nød, har rusproblem, trenger hjelp, som ikke har kjent til oss faktisk, men de har blitt kjent med oss med gjennom ETV da. Og da er vi jo veldig takknemlige hvis vi kan få sende dette gratis, sånn at vi når folk som er i nød. Det er jo det vi ønsker. Vi ønsker jo ikke å være på TV for vår egen skyld, for oss å si det sånn. Her inne, her har det skjedd mye galskap, kan vi få. Her har vi hatt et helt band, hele ingenting hadde vi her. Hele bandet med instrumenter, og vi gjorde en 3-kameraproduksjon, så det var 3 kameramann i dette lille lokalet her. Det er en belastning at min seriøsitet skal bli redusert på grunn av at jeg sender programmer som andre har lagt. På grunn av at jeg velger å sende programmer for det om vi velger en annen kvalitetsstandard enn det NRK gjør. Vi kan lage gode ting hvis vi først vil, men det vil helst stort sett være at vi ikke vil lage sånne dynamiske 3-sekunders klipp. Vi vil ha litt lange klipp, vi vil at folk skal få lov å snakke ut. Vi vil ikke klippe sånn sannheten, vi vil at folk skal få snakke til punktum og få utdypet sannheten. Og da blir det gjerne litt langt, men det er bedre det enn at du sitter med 30 sekunder med løgn. Vi søkte jo konsesjon umiddelbart etter at vi ble fratatt den gamle. Og vi har purret noen ganger, sist gang for over 1 år siden. Jeg har ringt en del ganger, og det kommer aldri noe svar fra Statens medieforvaltning. Så de trenerer saken og nekter å besvare telefonen. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé.
sa at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Og da søkte TV Vest, som hadde gått konkurs tidligere, i motsetning til TV, som hadde en relativt sunn økonomi. Det er da selve senderen, som nå tilkobler et vanlig og billig superværskamera. Det er for at den totale verdien skal være veldig begrenset hvis noe udemokratisk skulle skje. Hvis plutselig TV Vest begynte å stille seg åpen til å motta innslag fra absolutt alle, at til og med jeg kunne komme der med en tape og få den sendt, så tror jeg nok at interessen min for å drive og kjempe mot monopolene ville være veldig redusert. Så mye gammel teip å gå gjennom og sortere og katalogisere, at det er helt utrolig. Pluss at vi produserer jo en del innslag fremdeles. Først og fremst for amerikansk TV. Det meste vi produserer nå blir bare vist i statene. En av de som har fått eksportert litt, og er jo Flamme Rullen Kid. Den er da, dette er fra Aftenbladet, og det er VG. Og Rogalands Avis. Det er suksess i USA. Millioner har sett Flammehunden Kid. Nå gjenstår det bare å slå på. Slå på strømmen på videospilleren. Og slå på strømmen på senderen. Så kan vi starte et program som han vil stille inn etter. Det var NRK, eller det var TV2. Det var TV Norge, og der er TV. Ja, det kribler jo alltid litt i magen. Det medfører jo alltid en viss risiko å sende pirat TV. Så det er klart, TV har jo alltid en viss nervositet for at noen skal komme og kjøre opp veien her, da. Nei, ytringsfrihet er for viktig til at du ikke skal ta sjansen. Og jeg synes jo at offeret er ikke så stort, da. Og det er litt slit, altså. Det er klart det er en belastning, men sånn, i forhold til utbytte så er ikke offeret for stort. Straffen er ikke streng, men bøten er høye. For å si det sånn. Men så er det jo dette her med at vi skal følge våre lands lover. Men så vet jeg fra Bibelen at det hendte at disiplene også brøt loven. Og når fariserene skulle ta dem, så forsvarte Jesus dem. Så jeg går ut ifra at hvis jeg skulle bli fengslet, at Amnesty International har tenkt å engasjere seg i den saken, så jeg regner ikke med at de blir sittende inne i fengsel så veldig lenge. Men ta gjerne sjansen. If you don't have any art, you're pretty much lost.